vært noe poeng å være en stor label. Det har vært poeng å være en viktig label. Velkommen til Rockefeller. I dag feirer plateselskapet Moonfog sin 10-årsdag. Moonfog har signet et 20-talls artister og solgt 10.000-vis av plater. Moonfog er et stort navn innen metal-sjangeren, ikke bare i Norge, men også resten av verden. I kveld skal vi se på en del av de bandene som er signet på Moonfog. Vi skal snakke med en del av de. Vi kan nevne Satyricon, legendariske Darkthrone og helt nysignet Disiplin. Disiplin, velkommen. Dere er første bandet ut i dag på denne feiringen av Moonfog. Stemmer. Nylig signet? Ja. Hva betyr det å bli signet på Moonfog? Det er veldig bra. Det var egentlig det plateselskapet jeg hadde mest lyst til å bli signet på når jeg startet det bandet her. Mm. Så det... Ja, av en eller annen grunn så hadde jeg nesten sett for meg at vi kom til å bli signet også, på det selskapet. Så det var kjempebra. Når man snakker om dere, så snakker man om old school black metal. Hva betyr det? Det er vel mer at vi kjører en gamle stil med uten synt, og vi er inspirert av mer ja, eldre ting, thrash og dødmetall. Og... Det er nesten litt mer punkete på en måte, kan man si det? Ja, mm. Og en groove da, vet du. Ultimata! Dere er klare med selvtitulert debutskive i november. Hva er planene fremover? Spiller mest mulig live. Konserter, konserter, konserter. Mm. Det er det som er moro. Utenlands også? Ja, vi prøver i hvert fall. Ja. Vi har turnéstøtte fra selskapet, så vi tar de sjansene vi får. Du har nettopp signet et band som heter Disciplin. Mm. Er det liksom litt gullguttene dine? Hva skal du gjøre med de? Jeg skal prøve så godt jeg kan å hjelpe til å gjøre de til et av de beste norske black metal-bandene. Mm. Når jeg sier norsk black metal, så tenker jeg internasjonalt på en måte, så det er jo på en måte en sjanger. Hvordan innflytelse har Sigurd på musikken deres når han liksom signer dere? Han er jo liksom sjefen. Han har ikke noen innflytelse på musikken. Man skal spille inn, la oss si, trommer da, som er kjent for å gå veldig, veldig fort. Gjøres det live i studio? Ja, det slår. Mm-hmm. Så spiller vi inn trommespor etter trommespor, og er det mye feil selvfølgelig, så tar man opp på nytt. Ikke? Et annet band som fattet Sigurds interesse, det var tilbake i, ja, det var i 2000. Det er også et Moonfog-band som heter Cold. Ja, stemmer. Hva synes du om Cold? Jeg liker musikken veldig godt. Mm. Flott musikk og flotte folk. Ja, flotte folk, men ikke så flott musikk i mine. Kulle, stygge ting, drap. Ting vi liker. Og så liker vi eldre ting, vi skriver ikke om nye, fancy ting. Jeg tenker litt på, hele konseptet black metal er jo relativt mystifisert. Men så snakkes det også om at alle black metalere er sånn, joho, de var jo så hyggelige gutter, og de var så snille og sånn. Det vil vi ikke ha noe av. Det vil vi ikke ha noe av. Nei, men jeg tenker på sånn, er ikke det med på å liksom ta bort litt av essensen? Jeg er ikke noe moro gutter. Nei. Nei. Så... Norsk black metal, da. Hva er det som er så spesielt med det? Det virker som det er stort i resten av verden nå. Det er størst. Det er størst? Ja, det er rett og slett kvalitet. Hva er det som kjennetegner den kvaliteten da, i forhold til andre nasjoner? Mangfold. Og så tror jeg det er mye det at alle norske bandene gjør sin egen ting. De kopierer ikke noe. Mm. Svenskene har jo sin egen sound, men det er jo ikke black metal. Det er jo egentlig langt ifra. De har den melodigreiene på gitarer og glitter og stas igjen. Jeg fatter ikke bra, hva kommer igjen! Vi er jo ferdig med å spille en ny skive. Enda en ny, ja. Og video.
til ZTV? Video til ZTV, ja. Jeg tror aldri jeg har hatt så moro på konsert som når jeg har vært på Cold-konsert. Jeg så de i Bergen for noen år siden. Og da var det en kakofoni av headbanging, skriking, hyling, øldrikking og alt annet som hører med på en festlig lørdagskveld. Følg med etter pausen. Da skal vi møte Satyricon, Nocturno Culto i Dark Throne og Thorns. Velkommen tilbake. Vi sitter her med Snorre Rukk fra Thorns, som også et av Moonfog-bandene. Og Thorns-plata, den kalles jo nesten en bauta av enkelte her, har jeg fått inntrykk av. Ja vel. Ja. Hva egentlig din bakgrunn? Det ikke noen typisk black metal-fyr, du? Nei, jeg veldig glad i musikk, da. Mm. Og jeg synes black metal har et ganske spennende uttrykk, og det hardt, og det tøft, og jeg liker harde og tøffe ting i musikk. Mm. Jeg liker strenge ting. Jeg prøver å bruke kontraster i musikken, jeg prøver å dra inn litt mer ambiente ting, bruke synthesizere, samples, gjøre litt organiske ting i tillegg til det strenge maskinelle. Så jeg prøver å skape et rom med kontraster. For utenom Sigurd Vongraven selv, da, som med på platta, så har du med også en Alram. Hvem er det? Det vokalisten i et band som heter DHG, eller Dødehemskar. Nettopp, ja. Og han har jeg fått med meg, og så har jeg fått med meg trommeslageren i Mayhem, som heter Hellhammer. Hellhammer, ja. Han er jo en berømt... Han er en berømt person. Berømt for at han spiller seg veldig fort. Mm. Ja. Hva er det du gjør, da? Nei, jeg komponerer med gitar og synthesizer og trommesamples, og setter jeg sammen musikken, og... Skrive litt tekster og sånn, og så får jeg folk til å hjelpe meg i studio til å lage et plate av. Jeg tror ikke det går an å overvurdere betydningen Thorns har hatt for både norsk og den internasjonale black metal-scenen. Jeg regner med at du kan spørre hvem som helst av viktige norske black metal-musikere om sine topp tre inspirasjonskilder, og du vil finne Thorns... inne på den topp tre-liste hos 99% av dem. Et annet Moonfog-band er også da, som nærmest sagt har legendestatus, så vidt jeg har skjønt. Det er Dark Throne. Ja. Har du noe forhold til dem? Ja, det har jeg. Mm. Jeg har hørt mye på dem, og de har vært med hele veien, så det er et spennende band.